Det er helt perfekt. Nå måtte de være da på den her elva. Hæ? Ja, se på den. Se her var det vi over. Men her er vi i Røyland. Nei, det er godt. Nei, kassetten nå. Nei! Er det ikke typisk, altså? Vi er nå tilbake igjen fra Røyelva her, for jeg mistet sekken i vannet når jeg filmer her, men det... Vi må bare ha litt av dette her. Se på myggen.